Vær til, ja. Vær til deg, hestene kan joine. Ja. Hei, hoppå, kan du hente hestene? Nei, det ikke lov. Jo da. Det ikke våre hestene til, Diana. Nei, vi kan bare... Pappa. Diana, hold på pappa. Det ikke våre hesten. Vi kommer bare se på hestene. Nei, vi skal ikke bare kjenne på. Vi skal bare maten. Det ikke våre. Har du mat til hestene? Nei. Da vi skal bare græss. Jeg vet. Kan vi se? Pappa, hun snakker ikke. Nei. Hesten snakker ikke. Hallo, hesten! Her, hun rykte på håret! Hei! Nei, ikke! Nei, farlig, pappa. Pappa, kan vi mate blod? Nei. Han... Nei, pappa! Det er vann! Ja, det er vann, riktig. Hallo, hesten! Hallo, hesten, bæsj! Nei, ikke si sånn. Nei, det er viktig. Nei, Atila er farlig. Er det mamma hest? Nei, det pappa hest. Hvordan vet du? Pappa hest. Nei, det mamma hest. Og det baby hest. Nei, det søster. Det pappa hest. Nei, ikke. Farlig hest. Farlig. Hei, forsiktig.